Han er litt forsinket. Han er på 4 minutter over. For sen i dag. Greit ikke det bare med som er for sen hver gang. Her er det med jobbet. Skal jeg ned og spille litt gitar i dag. Se om han kommer. Her er det mann. Skal du flyge i dag? Det er bra. Skal jeg bære noen for det? Tenk at du sa. Jeg har begynt å dokumentere alt jeg gjør, kjenner du? Ja, nettopp. Der har vi koden. Arne er en busy mann, så før vi kom i gang så måtte han bort i nabostudio og hjelpe Morten Abel og de med et eller annet. Så da får jeg tid til å rigge meg litt til og kikke litt rundt i studio. Arne er jo både produsent og arrangør og musiker på plata mi. Men han har gjort det godt med andre folk også. Tim McGraw. To Arne Hovda. 2 million sales. Ja, det kan være passe mål. To Arne Hovda. From Vidar Furholt. 2 million sales. Thank you very much. Yeah. Gjør du en takt på prøve med Jørgen en gang bare som oppvarming? Ja, ja. Jeg må ha det litt høyere. Har du litt mer klikk i ja. Og orkester? Egentlig mest mer klikk, kanskje? Ja. Deras nej och stiger sunt. Det har aldrig varit någon morgonfru, men det händer av och till. Och hver gang vill jag göra detta med. På en rar måte føles det som det alltid. Så godt jeg kan, det ikke alltid lett å følge klikken. Det er ikke profesjonell.